Går det bra? Velkommen til Rådhusplassen, og velkommen til dag 2 av Melafestivalen 2023. Som dere kanskje har skjønt, så skal vi ha Qawwali på scenen. Og Qawwali er en sangtradisjon utviklet innen sufismen. Og denne artisten kommer fra en familie med 7 generasjoner Qawwali-sangere. Og startet sin profesjonelle karriere allerede som 16-åring. Det sies at selveste Ustad Nusrat Fateh Ali Khan har utpekt ham som sin arvtaker. Stor applaus. Og han spilte inne på den offisielle åpningen på Rådhuset, og det er en stor glede å ha dem med oss her i dag. Så mine damer og herrer, ta vel imot Fast Ali Fast.
Hari, Hari, Hari.